I mørket er du først synlig på ca. 25 meters avstand når en bil bruker nærlys. Det gir en bilist som kjører i 50 km i timen 2 sekunder på å oppdage deg. Har du på deg refleksvest, kan bilisten se deg på 140 meters avstand, og er dermed 10 sekunder til rådighet. Bruker bilen fjernlys, synes du på 400 meters hold. Hvert år blir noen påkjørt mens de setter opp varseltrekant etter å ha stanset langs veien. Dette var bakgrunnen for Vegdirektoratets påbud om bruk av refleksvest 1. mars i fjor. Nå viser en undersøkelse fra Falck at færre bruker refleksvest. Hittil i høst har omtrent hver tredje bilist Falck har hjulpet hatt på seg vest, mot halvparten på samme tid i fjor. Som regel har de jo vært da ute og satt fra seg varseltrekanten kanskje alt for få meter bak bilen, da. Og til og med da uten vest. Så selv om vesten kan ligge lett tilgjengelig sånn som man gjør her nå, der har du bare den nappen med seg. Ut, finne trekanten og gå med vesten på seg og ta ut trekanten om det er lyst eller mørkt, spiller ingen rolle. Vesten skal på. Det er i byene folk er flinkest til å bruke refleksvest, bortsett fra i Tromsø der nesten ingen bruker vest. Bruken avtar utover på landet, og ungdom er desidert dårligst til å bruke refleksvest.